Ja, velkommen til værbloggen for Stavanger, San Miguel og Mérida. Og som vanlig så starter vi jo i Mérida, hvor det er ganske mye tåke i morgentiden, men det vil jo bli litt bedre nå etter hvert da. Endre har vært ute og tatt en del bilder som vi nå skal kikke på. Og ja, det ender opp med å bli sol til slutt, men det var en veldig sånn, skal vi si, små trist start på det hele. Kan ikke se akvadukten her en gang, vi pleier jo som zoomer inn på akvadukten. Jeg pleier zoome, selv om jeg vanligvis advarer mot for mye bruk av zoom. Men nå får vi gå over til å se på Endre sine bilder av denne tåkefulle morgenen. Ja, det har nå blitt litt bedre etter hvert da. Vel bortimot skyfritt og bortimot vindstille. Så det er egentlig ikke så gale. Men det er jo ikke noen høye temperaturer da. Det blir ikke det de nærmeste dagene heller. Det er kaldere enn det vi er vante med. Vi har jo vært vante med at det i hvert fall er mulig å gå litt i shorts, men det er lenge siden det. Ja, nei, nå skal vi se hvordan det ser ut på dette langtidsvarslet da. Og dere ser, det er ikke mye varme. Det er faktisk regn på gang på fredag, og det er jo veldig synd, for da er det jo denne hellige tre kongers posisjonen. Vi får håpe at det ikke slår til. Nå skal vi se hvordan det ser ut i San Miguel. God morgen her fra San Miguel. I dag blir det også noe vind herifra, så vi begynner å bli litt lei av vinden, altså. Han kom det like på mellom 10 og 11 meter sekund fra noe vest, ut av ettermiddagen. Kommer det være rundt 20 grader, så det er jo positivt, og det kommer det være full sol. Men det er den vinden vi begynner å bli lei av. Så jeg håper det at du slipper den vinden opp og steg av, selv om det kanskje er litt grann akroligere, som du sa i går. Ha en god dag alle sammen, hei. Ja, jeg ser dere går klar reggen på Hellige Tre Kongers aften i alle fall. Jant over en del bedre vær hos dere enn her i Mérida denne vinteren. Nå får vi være i Stavanger. I Stavanger er det en 5-6 grader for det meste. Lett skyer eller skiftende skydekker og for det meste oppholdsvær. Men også uttrykt for enkelte, ikke alt for store regnbyger. Skal vi si at det er typisk stavangervær på mange måter.
det er ikke så voldsomt mye regn å se på langtidsvarslet. Så det kan gå bra dette her. Etter at vi nå ser på temperaturene i Norge og Norden, og litt av Nord-Europa også, skal vi ta med en spansk juletradisjon som heter midnattsdruene. Den er veldig kjekk. Kanskje vi burde funnet på noe sånt i Norge også. Det er jo alltid kjekt å ha noe annet å gjøre på enn å bare drikke på nyttårsaften, er det ikke det da? Men før nyttårsdruen så må vi jo spise pinnekjøtt. Pinnekjøtt fra Norge, det er eksklusivt altså. Men før vi spiser midnattsdruene, så skal vi spise dette nydelige pinnekjøttet. Pinnekjøtt i Spania, det er ganske spesielt, det må jeg si. Tusen takk til deg som gjorde det mulig. Ja, dere vet at jeg har så mye sans for kongen på grunn av at han ga fortjenestemedalje til Åse Kleveland. Det kommer jeg aldri til å tilgi han for. Men altså, se hvor dårlig han er til å holde tale. Han står jo og stirrer på manuskriptet hele veien jo. Helt uinspirerte. Det går en stor vilje gjennom verden, skriver Åse Marie Neffe i et av sine dikt. Denne viljen får alt til å strekke seg mot lyset. Den gjør at vi helst vil hjelpe når vi ser at noen trenger det. Den gjør at de fleste av oss står opp til en ny dag, uansett hva som vil møte oss. Vi lever i en tid da den gode viljen ikke alltid er det mest synlige. Vi får inntrykk av at verden er preget av konflikt, uro og motsetninger. Historien om menneskers onde handlinger og lidelsene de tør påføre andre, er mange. Besøksvenner, villige hender og store hjerter som vi ikke hadde klart oss uten. En eldre dame fra Vegårsheia møtte sa det slik: frivillig arbeid gir en god følelse. Da har han ikke taksameter på. Kjernen i frivilligheten er nettopp at vi gjør noe fordi vi synes det er riktig og viktig. Ikke for personlig økonomisk vinning. Med dugnadsånd har vi gjennom generasjoner skapt det fundamentet vi står på sammen i dag. Og styrken ligger nettopp i at vi har skapt det sammen med våre egne hender, at vi har gitt av vår tid, delt av vår kunnskap og vårt engasjement. En typisk spansk tradisjon, det er midnattsdruene. Det vil si at du spiser en drue på hvert klokkeslag når klokka blir 12 midnatt på nyttårsaften. Og da selger de sånne spesialdruer som skal være litt lett å spise. Skal vi pakke den opp, dere ser det står uten skinn, står det. Så de har rett og slett fjernet skinnet for at det skal være lettere å spise det. Det inneholder to sånne bokser. Og med midnatt så skal meg og andre spise hver sin sånn. Og jeg skal prøve å lage en video hvor jeg synkroniserer bildene fra TVE. Og at jeg spiser disse midnattsdruene. Så får vi se hvordan det går. Pinnekjøttet er spist, og det er bare 2,5 minutter cirka igjen av 2017. Så det er på tide med denne tradisjonen, midnattsdruen, som får åpne boksen med de 12 druene i. Yo creo que en caso también se escucha a través de nuestros micrófonos.
Hele Spania sitter klar med sånne bokser med druer. Noen sitter opp med vanlige druer. Disse her spesielt lagt foranledningen når jeg da uten skall. Det kan være gjennom lønnen, så jeg har den første klar. Ja, det ender en liten stund til, men det nærmer seg. Ja! Godt nyttår! Ja, men for å se skål. Riktig godt nyttår. Det klarte det. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion to.
skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost. Giske sier, det var en kul tur så lenge det varte. Nå må jeg gå i meg selv. Det er mye vanskeligere enn å gå i andre.